Klubben, direkte fra Scene Vest på Karl Johan. Vi har morsomme gjester i kveld. Vi har Kristoffer Skau fra radio- og TV-programmet Excel og hverdag med Elin Tvedt. Men før vi tar inn dem, må vi høre hvordan det går med våre faste klubbmedlemmer. Først, ta godt imot mannen som ga smøretips til Bjørn Dæhlie i dag, Thomas Gjertsen. Ja, Thomas. Har du drikk i dag, da? Det er energidrikk, av det et eller annet slag. Så veldig god ut. Smaker som Urge, blanding av cola og solo. Akkurat, ja. Kolo, blanding. Kolo og solo. Du sa blanding, blanding. Ja. Thomas, i dag har du fått velge den ene av gjestene. Ja. Og da har du altså invitert Elin Tvedt. Du var jo veldig nervøs før du skulle inn her. Hvordan går det med nervene nå? Jeg var det, og jeg er faktisk veldig... Jeg følte ikke at Nils Ole er noe greit, han er så direkte. Han står der ute sammen med en ditt. Hvor er du skoene nå? Men Thomas! Elin! Ja. Da venter vi på Thomas. Thomas? Sånn. Ja, det blir fint da. Er det veldig bra? Du har noe i pannen og på kinnet. Men du synes ikke det er litt vulgært å ha stevnemøtene dine på TV? Sier du? Som maste i flere uker om at vi skal baste sånn her? Men nå brukte jo du hele forrige program på å finne ut om Ivar Dyrhaug har vært sammen med din mor. Nå prøver du å få deg kjæreste. Forsøker du å gjøre oss til Norges Ricky Lake, eller? Jeg prøver ikke, Silje. Vi har ting i gang her, så bare sett i gang. Ja, men du må få av det. Kan vi få inn sminken så han får av seg det greiene han har fått i fjeset? Det er på tide å ta inn vårt andre faste klubbmedlem. Ta godt imot mannen som i helgen bestilte indisk mat til det norske skileieren, Nils Ole Oftebro. Men lebesiften bort var ingen som skjønte at det var meg, Thomas. Det var et veldig deilig siste. Er det ingen som var opptatt av meg lenger, da? Åh! Jeg har glemt meg nå. Det er blitt sånn hvor man langt inn. Nils Ole, ja. På fredag var det premiere på den nye Olsenmannen-filmen som du er med i. Ja. Er du fornøyd med mottagelsen? Ja, hva skal jeg si? Altså, det er rart å være med i en film som egentlig er glad for å få dårlig mottagelse. Jeg er ikke helt vant til det. Men ellers er jo kritikk i Norge en rar ting, da. Altså, egentlig er jo teaterpublikum det mest uselvstendige publikum i Norge. For det er sånn at anmelderen sier at det er bra, da går folk og ser teater. Hvis anmelderen sier at det er dårlig, da går de ikke og ser det. Mens Olsenbandepublikummet, det er helt omvendt. De driter i kritikerne, de går og ser, for de vil bestemme selv hva de synes er godt eller dårlig. Så jeg takker et selvstendig publikum og håper dere går og ser denne Olsenbandepublikum. Men det sto i VG at du har lengtet etter å være med i en Olsenbanden-film siden du begynte på Nasjonalteatret. Ja. Er ikke det en litt pussig lengsel å ha for en ung mann? Det sto i avisen at du hadde drømt om å bli striptease-danser inne på Hønefoss. Er ikke det en ganske pussig løsning på en måte? Strippet på Lillehammer. På brenneriet. Nei, vent nå litt. Det er en annen ting som taler imot deg også. For på den tiden så gikk du i håp om å bli opptaget rundt i bowlerhatt, stripete dress og sigar. Du synes ikke det var litt veldig desperat? Vi gjorde jo alle på min kant av byen det på den tiden. Hvor er du kommet fra? Hvor i Oslo kommer du fra?
Alle gikk den gangen i bowlerhatt og stripte dress og sigar. Ja vel. I 70-årene? Ja vel. Samtlige. Helt klart det. Ja, veldig popist det. Ja, men den gangen så trodde jo alle, ikke sant, at det var et skjult kamera som lå i buskene et eller annet sted og sånn. Så det var den beste måten å kunne få parkere gratis og spise gratis på uterestaurant og sånn. For jeg satt i det kostymet, så bare pekte jeg i buskene og sa, film og sånn. Så fikk jeg det gratis, altså. Det var kjempelukt. Ok, greit. Det på tide å ta inn kveldens gjester. Først ta godt imot hverdame Elin Tvedt. Velkommen. Takk skal du ha. Ja, jeg vet ikke om du fikk med deg det. Mens du stod bak kulissene, så har jo Thomas her kommet med en rekke pubertale kjærlighetserklæringer til deg. Han har gjort det, ja. Ja, synes du det pinlig å bli utsatt for slik kurtisering? Nei, altså, han betaler meg jo godt, da. La meg på den spøken, da. Så da det greit. Men da Thomas var avstandsforelsket i meg, så drev han og ringte midt på natten og vekket meg, pustet og peste i telefonen. Det gjorde jeg ikke, Silje. Jo. Nei. Jeg gjorde ikke det. Har du vært plaget av lignende telefoner? Ifra han? Ja, det var jo derfor jeg måtte få med hemmelig nummer, da. Så nå går det jo litt bedre, men han prøver seg litt på mobilen innimellom. Men du har jo... Han spør etter værmeldingen og føremeldingen og sånt. Han begynner med det. Han er veldig sportslig sånn. Det er oppvarmingsspørsmål, det. Være på Dombås først, og så går vi rett på sak etter det. Men du har jo tidligere fortalt at du har blitt plaget av innflytende beilere. Det var ikke meningen. Jeg beklager det veldig. Unnskyld. Jeg mener. Vær så god, Silje. Angrer du noen gang på at du sa ja til å bli hverdame i TV 2? Hva var det jeg hadde fortalt tidligere, sa du? At du var plaget av innpåslitende beilere. Ja, jeg har aldri sagt det. Ja, nei, jeg angrer ikke. Det kan jo være litt slitsomt innimellom, men den treffer jo mange kjekke gutter også, da. Det gjør det? Ja, det gjør det. Og så er det. Men det må jo... Så må det jo være fantastisk å ha en sånn jobb hvor du alltid har noe å snakke om. Liksom alle nordmenn elsker jo å snakke om været, så det er jo bare kjempe ut den måten. Det er jo det jeg liker minst, da. Gjør du det? For alle skal vi snakke om været. Ja. Og ingen har et originalt spørsmål. Ja, du... Mener du det? Ja, men du skal få slippe det i dag. Vi håper det, altså det. Vi får få inn vår siste gjest. De fleste kjenner han fra Excel. Ta godt imot Kristoffer Schau. Nå har du tatt en, og så kan jeg få prøve en til. To til meg, og to til meg. Velkommen, Kristoffer. Takk. Ja, i helgen... Pangangtre, som det heter. Ja. De tre pangangtre, men det kommer klart. I helgen har du vært på turné med Excel. Er det han? Der har vi han, ja. Nok en gang satte du rekord i hvor mange Fisherman's Friend du får inn i kjeften. 147 er nye nå. Men hvorfor utsetter du kroppen din for dette her? Det er jo et forsøk på å vise at Norge kan. Da smelte en kinaputt i lomma på en Dagblad-journalist. Ja. Var det han journalisten som skrev saken? Ja. Det der at du har valgt Fisherman's Friend, er det solidaritet med Kyst-Norge? Eller har det noe med... Det var først og fremst fordi jeg er veldig lite glad i lakkeris. Det er en av de få tingene jeg synes jeg er vondt. Så Fisherman, altså det er tilfeldig det med fisker og sånt? Det var bare tilfeldig. Det er fordi det var det vondeste, sterke drops jeg fant. Og så var det jo også noe med at man hadde, først som man tok det, så var det rett etter å ha drukket, eller hatt i så mye tannpasta og grapefruit juice. Og da ville jeg tro at det var en veldig ubehagelig sammensetning der. Det var motivasjonen der. Jeg har ikke stor erfaring med grapefruit juice og tannpasta, så sånn var det noe. Men i forbindelse med at du er gjest her hos oss nå, Kristoffer, så har Espen mast om å få bidra med et innslag, så da tror jeg vi setter over til Espen, ja. Takk skal du ha, Silje. Ja, jeg har hatt lyst til å prøve på en ting her. Jeg vil at vi skal ha et rekordforsøk nå her i mandagsklubben, litt i ånden til Kristoffer Schau her. Han hadde altså stappet i seg 147 Fisherman's Friend på en gang. Jeg vil ikke være noe dårligere, så jeg utfordrer rekorden her og nå.
har dessverre ikke klart å få tak i Fisherman's Friend, men jeg har kjøpt saltsill, som samme ifølge han i godteributikken. Det ikke like sterkt, men det veldig salt. Sånn at ja, det visst noe av det salteste man kan få tak i Norge i dag. Så jeg setter altså i gang, hvis vi har tid til dette her, Silje, 147 saltesill. Var det programmet, da? Ok. Nå er det jo utrolig salt også, da. Ok. Greit. Hvor mange var det, Silje? Ja, det var én. Jaha. Var det bare én? Ja, én, ja. Jeg mener bestemt at det var to, men... Ok. Hvor mange er det igjen, da? 146 er det igjen nå. 146, ja. Hva er oppi her, da? Det er lakris, ja, takk skal du ha, det her. Silje? Ja? Jeg tror vi må bry... Jeg allergisk mot lakris, sånn som jeg. Det... Jeg må bare... Kan du prøve? Hvor mange tar du av de? For lån de der. Ok. Her. Er du redd han skal være morsommere enn deg i løpet av programmet, så vil stappe kjeften hans full i utgangspunktet med saltesill? Jeg vil gjerne se hvor mange greier du... Dette er jo en... Teller du, da? Dette er pianetet for deg. Nei, ta poser, da. Vi tar jo ikke en og en, vi tar poser. Ja, men du må vite hvor mange det er hver pose. Ja, ok, det kan du godt telle over. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14... Skal vi ta avisrunden så lenge, eller skal... 20 er det hver pose. 20, da er det 20 der. Da kan vi gå opp. Dette er mye vondere, for dette smaker bare akkeris, ikke sant? Du liker ikke akkeris, da? Akkeris er det eneste jeg kaster opp av. Ja, men... Vær så god. Hva er det du skal ha tid til, altså? Ja, 39, det greit, det. Dette noe større enn de andre. De store, ja. Ja, det blir en ny rekord. Det er saltsillrekord. Du kan utfordre sillekongen borti Egersund, så... Kristoffer, du har utvilsomt slått Espen. Jeg tror vi må i gang med... Hva faen? Hva faen? Jeg håper bare spytter det, da. Ja, spytter det, da. Du prøver også, Elin? Nei, nå er vi i gang med programmet. Jeg må bare si ting, fordi det skal gå veldig fort. Det passer kanskje litt dårlig nå, men jeg har en gave til ham. Har du en gave til Kristoffer? Ja, jeg har en gave til Kristoffer. Ja, det passer kanskje litt dårlig nå, men jeg er sinnssykt dårlig til å lage mat. Og du er jo liksom en litt matekspert. Men jeg tenkte jeg skulle prøve for det. Jeg har gitt deg en liten ting som du kan kose deg med under mandagsklubben. Det er en... appelsin, så jeg har tatt ut kjøtt i. Og så er det rå kjøttdeig og nougatti blandet sammen med en oliven på toppen. Vær så god. Så jeg har skjeie. Det var veldig hyggelig, da. Da er vi nødt
synes det rørende at værstanden tar et slikt ansvar. Vi må gå til dagens overskrifter. Har du latteri? Vi får gjøre et forsøk på å sette i gang med dagens program, for i avisen i dag kunne vi lese at vitenskapen nå har kommet så langt at det mulig for menn å føde barn. Det fremstående engelske fruktbarhetsforskere som hevder det, og det som var litt ekstra usmakelig med reportasjen, var at i hjørnet, denne modellen i hjørnet, lignet noe forferdelig på Thomas, se her. I hvilket hjørne var det han lignet på Thomas, opp eller nede? Ja, synes du dette var en ordentlig sak å stå modell for? Altså, dette et jævlig overtramp fra begge sider, det i hvert fall helt sikkert. Altså, når jeg fikk beskjed om dette, så ble jeg spurt... Det jeg fikk beskjed om når jeg skulle stille opp, at det var en helt vanlig nakentegning. Og så driver de manipulerende, og ser som jeg gravid. Altså, telefonen har ringet... Hele familien har ringt og gratulert med en lille, og... Det som også her, hvis du kan se på kamera, se her, unødvendig. For det første så har de mye mindre hår på brystet. Og for det andre, hvis du ser på den tegningen der, så ser det ut som jeg har barbert kjønnsorganet mitt. Det har jeg jo ikke gjort på mange år. Elin, menn som skal føde, synes du det ordentlig at de nå må gå gjennom 9 måneder med bekkenløsning og morgenkvalme? Nei, jeg synes det ikke, altså. Noen ting... Det er forbeholdt oss. Ja, kjempeheldig oss. Nei, men altså... de klusser litt mye med naturen, altså. Noe skal kvinner gjøre, og noe skal menn gjøre, uansett hvor mye likestilling vi får. Men hvis du fikk velge fritt, hvilken mann ville du skulle bære frem ditt barn? Åja. Skal ha barn, så skal jeg bære det frem selv. Jeg. Du kan gjøre det et par vanlig først, så kan jeg prøve etter hvert. Kristoffer? Er det godt? Er det godt, ja? Det som er utrolig... Overraskende også, ja. Det som er utrolig, da. Har du kjøpt deg en oliv? Ja, og så har han tatt bort oliven, for det likte han ikke. Noen som har svelget en hel fisk med øl. Han liker ikke oliven. Men Kristoffer, er dette et eksperiment du kunne tenke deg å gå i bresjen for i Excel? Jeg synes det er så fascinerende at det legges frem som en nyhet. Tante P gikk ned helt plutselig 5 kilo. Ingen har spurt hvorfor. Nils Ole, du... Jeg kom på en hørte så fint som Atle sa dagen tidlig. Apropos gode slankekurer. Så må vi si at Arve Oppsal har gjort en veldig bra. Han gikk ned 3-4 kilo bare på en kort liten operasjon. Jeg synes det veldig imponerende. Arve Oppsal-kuren er en fin, enkel kur, som liksom går fort ned i vekt. Ser litt rar ut, men... Men Nils Ole, du er jo kjent for dine kvinnefientlige uttalelser i tabloidpressen. Mann, se hvor din er kvinnesomlig. Jo, det var det. Nei, det var noe som synes du var morsomt. Nei, jeg synes det var morsomt. Snakk høyt nå, gutten. Snakk. Mener du ikke er mellom oss? Nei. Nå må du følge med, da. Dine kvinnefientlige uttalelser i tabloidpressen. Jeg har aldri kommet noen kvinnefientlige. Jo, visst har du det. Er du ikke redd for at feministene nå kan kreve at du må gjøre bot for din mannsjovinisme? Med å bære frem barn, mener du? Nei, jeg vet ikke. Altså, nå har jeg lest noe om som heter Drag Kings, var det som stod i tabloen. Om damer som limte på seg skjegg og bart og stappa litt av pølsen ned i buksa når de skulle gå på byen og sånn, så... Nei, jeg ser fremtiden lys til møte. Altså, kvinnene stapper pølser i buksa og går på byen, og de sitter hjemme og vugger maven vår og sånn. De blir likere og likere, så det fint, jeg. Se hva han spiser, for eksempel. Det skjer mye rart, altså. Forskere tror dette kan bli en... Det er mulig jeg er litt paranoid nå, men jeg synes jo at dette virker som en sånn konspirasjon fra kvinnenes side. Altså, først har du brukt masse tid på å finne opp p-piller og spiral- og angrepiller, som forhindrer at kvinnen blir gravid. Så kommer kvinnen ut i arbeidslivet, og nå skal få mannen til å bli gravid. Bare pass dere, gutter. Det er ikke lenge før du sitter her i en toroms på Ammerud med melkespreng og papillotter i håret. Og lurer på hvem i helvete som er moren! Forskere tror dette kan bli en hit blant homofile. Homser på tjukken, tror dere det bidrar til å gjøre fordommene mot dem mindre? Jeg skjønner ikke riktig, hvis du først har forelsket en mann, så skjønner jeg ikke hvorfor du skal stappe mannen din stappfull av østrogen, sånn at han ligner mest mulig på en dame i utgangspunktet. Det var mye lettere å være heterofil og ordne på den måten.
Nei. Dessuten så tenk om jeg gleder meg så veldig til å se Jakob Marie Vesp ta ord i verdikommisjonen med sånn her morgenkvalm og kulemage. Jeg vet ikke hva som verst, at Jakob Margido Esp er gravid, eller at Fletfrid Andresen er det. Nytt tema. Vi skal snakke litt om ski-VM for... Ja, da tar jeg en pils til, da. Skal vi se, Bova. Som de fleste har fått med seg, er ski-VM i full gang. Ramsau har blitt inntatt av bønder fra utkanten av Europa som er glad i å gå på tur, støtteapparatet deres og bakfulle journalister. Og i dag så gikk damene 5 kilometer og gutta 10 kilometer. Vinnerne ble Bente Martinsen og Mika Myllylä. Det er jo hyggelig for dem. Ja, Elin, er du glad for at kvinnene nå stiller gutta i skyggen? Nei, samme for meg. Bare noen vinner. Samme om det er gutt eller jente eller hva der. Det er sånn det vær, og du må være glad når det er sol eller regn, ikke sant? Så det skjønner jeg. Det synes jeg fint. Du skulle ikke ta noen sånne værvits. Nei, det var ikke en værvits. Det var ikke det, nei. Lovet det. Ja, du lovet det. Men det er litt kjipt da, hvis noen kvinneidrett, nei, hvis sånn kvinnelangere nå blir det hotteste, så er det jo... Skal NRK møte konkurransen fra TV2, så sender de ut Bente Martinsen på telttur med Karl Marie Ellefsen og Ingrid Espelid Jorvik. Ikke noe kult da. Best blant gutta ble Oddbjørn Hjelmeset på bronsjeplass. Er det noen som har hørt om han før? Kristoffer? Følger du med? Ja, følger med. Ferdig, bare akkurat ferdig. Ja, okay. Hvordan ser du den? Jeg har jo en til mistet og en. Hvor er den blitt av? Datten her? Hva er problemet nå? Han har mistet kinaputten sin. Jeg mistet en kinaput. Ja, okay. Den ligger helt ned på der, ja. Den ligger der. Ja. Men... Spare en lang program, vet du. Ja, det er. Vi har gudskjelov god tid. Bjørn Dæhlie havner på femteplass. Har det blitt for mye undertøysalg og tilturer med Arne Hjeltnes før VM? Svar den som kan. Jeg aner. Har du sagt for noe? Jeg føler at jeg får veldig lite oppmerksomhet. Nå, det skjedde så mye rart her nå. Nå må du følge med. Ja, men du snakker så langt. Ja, okay. Bjørn Dæhlie havnet på femteplass, dere. Jeg tror dere ble for mye undertøysalg og telturer med Arne Hjeltnes før VM? Ja. Kanskje det. Bjørn Dæhlie var jo så deppende, så jeg leste i VG i går, så han stod at han var fanget i en livstidskontrakt med TV2, var det ikke det? Mm. Det må jo være utrolig kjipt at du merker at karrieren din er litt på hell, og så merker du at, tenker du bare at går jeg dårligere nå, så er jeg dømt til et langt liv under teltduken, med en smørbok fra Voss. Og en finmarking med litt tvilsomt rykke der. Se her du. Ja, så mye deg. Ikke nordlig. Det er den nye bomben, da. Fortsett med programmet, ikke? Jo, jo, jeg blir bare litt grann sagt. Det er sånn valfangstreklame, det du driver med der. Men hvis vi holder oss litt i ski-VM, en tid før VM, så ble det mye oppstyr rundt en rasistisk organisasjon som ville ha Bjørn Dæhlie med på spermdonasjon. Bjørn Dæhlie var jo klar til å donere han. Ja, synes du kona, det er det? Ja, kona han stoppet han i siste liten. Etter den femteplassen her, så får han vel ikke så mye penger for det der Norgesglasset han har på peisilla sin. Ja, jeg synes det er så jævlig bra. Hvis du ser bildet av i avisen, synes det er så fint. Da liksom, vet du ikke helt om du skal synes det er trist eller bra, liksom. Om du skal bli sint eller hva det skal bli, men det bildet han som fantoma. Som jeg setter bilder, og som poserer for å se og høre, liksom. Det er liksom super... Det er liksom super-saden fra Norge. Mannen i kurs, med Harley Quinn-maske på. Jeg liker ikke at du gjør narr av fantomet, det er... Jeg er med i 56.000 timer, ja. Jeg ser fra min oppvekst, det fikk ikke den. Ja, hopperne gikk så som ventet på en smell i går. Christian Brenden ble beste nordmann på en 17. plass, og han lå jo håpløst langt etter. Selv om vinneren Martin Schmidt hadde falt i begge omgangene, så ville han ha slått de norske hopperne. I begge omgangene? Ja, i begge omgangene. Det er godt gjort. Nils Ole, du husker jo ennå hoppingens glansdager med Birger Ruud og Kongsbergknekken. Synes du det er trist å se at denne nasjonalsporten er i oppløsning? Jeg har ikke sett hopprenn siden det, så jeg vet ikke hva som foregår. Så du må... Nei, jeg vet ikke noe om det.
ingenting om det. Men, det noen sånne små anorektiske gutter som fyker rundt i sånne, lyserøde trikår over deg, men jeg skjønner ikke hva de driver med. Jo, men du trenger ikke, altså... De... Det ser som ekorn med bena ut sånn. Men de gjør det ikke så bra lenger. Jeg synes de skal være stolte av dem bare for at de tør å sette ut for dere. Jeg har vært i et sånt tårn, jeg. Det er utrolig bratt, altså. Det er fint. Men nå om dagen så er det jo stort sett... Er det noen som holder på med skiskyting bort? Ikke rett inn i øret mitt, kanskje? Ikke rett inn i øret. Høyt opp luften. Det der gir litt av bombe. Den går i alle retninger. Den går i alle Det er fisk at det er salt sild. De bruker dynamitt på salt sild. Det er overhovedet ikke lov. Det er godt dette er et radioprogram du vanligvis bedriver. Det. Dette er veldig bra TV, Kristoffer. Ja. Det lukter så jævlig. Vi trenger litt tid til å få ryddet opp. Vi tar en kort pause, men er straks tilbake. Mandagsklubben ble presentert av Mentos. Noen trodde vi ikke hadde noen mulighet. Fin ball! Men nå er vi kvartfinalen. Til Karev som kommer her! Men to harde kamper ligger foran oss. Karev kan avgjøre! Nå reiser vi til London for å gjøre skam på Chelsea. Forlige for vanlig mål de gjør! Ja! Og ikke glipp av kvartfinalen i Cupvinnercupen. Chelsea-Vålerenga torsdag klokken 20. Jeg skjønner ikke at det er mulig å selge godteri uten å si at det er lakris. Godteri. Rosa. Bare den originale oppskriften på stabber makrell kombinerer smaken av ferske råvarer med den gode følelsen av naturlig sunnhet. Derfor passer stabber makrell i alle situasjoner der du ønsker deg mer enn et pålegg. Mitsubishi Space Star. Ny 5-dørs flexi-coupé. Smarte løsninger. Flere biler. Mandagsklubben blir presentert av Mentos. Velkommen!
tilbake til mandagsklubben. Vi skal I gang med ukens avisrunde, og nå tror jeg faktisk de fleste har fått med seg hva det så da tror jeg vi sier vær så god, ja, Nils Ole. Ja, etter den lille bomben som kom før reklamepausen, så skal jeg komme med en helt annen type bombe, og dette en helt alvorlig bombe. Før jul en gang, så meldte vi, det var faktisk jeg som gjorde det I denne avisen, en historie om 5 cerebral pareselammede barn som skulle flyttes fra en institusjon hvor de hadde bodd hele sitt liv. Dette barn som har vært sammen fra de var født, de har gått I barna og videregående skole, ingen av de kan lese og så videre, så de kommuniserer I sitt eget språk, og de skulle for å spare penger flyttes fra en kommune til et annet. Så håpet jeg at noe av dette var gått I orden I mellomtiden, og så ringer faren til en av disse guttene meg nå I mellomtiden, og håper at jeg nok en gang kunne legge inn et ord til fordel for disse gutta og disse jentene. Det gjør jeg mer enn gjerne. Jeg har fått høre at fylkesmannen I denne kommunen, dette dreier seg om en Nome kommune og Skien kommune. Fylkesmannen der fra Kristelig Folkeparti. Kristelig Folkeparti-folk veldig flinke til å sitere fra Bibelen når det gjelder for eksempel homofile som skal leve I samboerskap og forbindelse med å bli prester og så videre. Så jeg vil bare sitere også et bibelord som heter «Hva du har gjort mot en av mine minste har du også gjort imot meg». Dette synes jeg at vedkommende fylkesmann kan tenke nøye over I forbindelse med den avgjørelsen som skal treffes om disse 5 cerebral pareseramne ungdommene. Kristoffer, da det deg. Ditt klipp. Ja, min klipp. Opp med hendene. Ja, ja. Et klipp fra VG på lørdag. Oppslag her var et bilde av en deilig mann, Jan Simonsen fra Høstpartiet. Tykk og god, tykk mann. Men så står det her, Vidar Kleppe har på et eller annet tidspunkt sagt her, litt sånn skryt om Jan Simonsen, at Jan Simonsen en gave til det norske folk. Sokker, tenker jeg da. Han sokker på julaften. Sokker også gaver. Ja. Eller en halvfull hockeybag. Litt for stor, så er det litt inn igjen. Så hvis du tar majonestuben og gjør sånn en gang litt løs. Han en julestrømpe til norsk. Han nok en strikket trus I glava. Han tykk, altså. Glad I pølser. Ikke noe tvil om det. Pølse godt. Pølse godt, sier han. Ja, Elin. Nei, jeg tar en pølse til. Da det vel Elins tur? Ja. Jeg har bare en liten sak fra VG på tirsdag, var det. Jeg bare leser litt fra en sak. Det står, snart kan du ta med toalett I ryggsekken. Et toalett for turbruk har vunnet en internasjonal designkonkurranse I USA. Det en dansk dame som har funnet opp dette her. Det står, toalettet setter man fast mellom bena når trangen melder seg. En biologisk nedbrytbar pose monteres og rulles sammen etter bruk. Siden lykkes den med dobbeltsidig teip og legges I ryggsekken, inntil egnet nedgravningsplass å oppdrive. Det sikkert en bra oppfinnelse for turgåere, men jeg bare tenker, tenk på en solvarm dag å ha kvikklunchen oppi der. Det ikke så himmelig kult. Du, ikke sitte noen under her og skal ta klipp mitt? Ja. Ja. Ja, så, unnskyld meg, Silje, men det utrolig vanskelig å konsentrere seg når han sitter med en lighter I den ene hånden og en kinaputt I den andre. Under bord. Kristoffer... Thomas redd, da. Kristoffer... Thomas redd for bang. Kristoffer... Du inne på 17. mai. Kristoffer... Kristoffer, når du gikk på skolen, hvem var den mest rampete I klassen da? Det var ikke meg. Det var ikke deg, nei. Jeg sladrer til faren din, han bor like nærmere av meg. Tør du å ta klippet ditt av Thomas? Kan vi gå ut så lenge mens han tar klippet sitt? Jeg tør ikke å ta klippet. Jeg skal ta klippet. Kan du fortelle meg noe om det på Vestlandet så lenge mens vi tar? Jeg skal ta... Nei, jeg skal ta det. Jeg skal ta det. Ta det da! Ja, jeg skal ta det. Sånn, ja. Rock,
ikke se på meg. Jeg har aldri følt meg nærmere en barnehavetomt enn det. Nei, men det er da, jeg leste i går i VG, så er det da et intervju med hun som driver frisørsalongen. Hun damen driver da frisørkjeden Nikita. Så er det da, og det er da altså en dame som lever av å klippe håret til andre mennesker. Så bladde jeg opp på neste side, og da var det da, nå tenner den på. Da er det da, alle frisører lever neste, klipp håret. Ja, og på neste side så er det da bildet av sønnen til den damen her, så han kan få lagt ut det. Det stusset jeg litt over, så, men så kom forklaringen da, i intervjuet her, så står det da at grunnen til at sønnen har så langt hår, det er fordi at han, skal vi se her, Peter har så langt hår, det er fordi at moren elsker gutter med langt hår, og så har hun da lovet han at han skal få en sneskuter hvis han ikke klipper håret sitt før han 18 år. Altså, hva slags ungdomstid er du ønsker å gi sønnen din da, mens alle de andre guttene sitter i russebussen med damer og øl, så kjører han rundt i skaven på en snøskuter med hår til greiene? Vi i Mandagsklubben, vi har jo selvfølgelig sosialt engasjement, og da tenkte dette kan vi bare ikke stå passiv og se på. Så Peter, hvis du klipper håret ditt innen neste uke, sender en konvolutt til oss i posten, alt håret, så skal du få en snøskuter av oss her i Mandagsklubben. Og, ja! Først på halsen, Peter! Du skal få det! Og da må du huske å merke konvolutten hår for skuter. Det var avisrunden. Vi skal snakke litt om kongehuset, for det er ingen hemmelighet at kongen har hatt det tøft i det siste. Veldig dyr opppussing og fjerning av verkebyll på kinnene. Men i stedet for å støtte kongen i denne vanskelige tiden, fortsetter befolkningen å gjøre livet surt for Harald. I VG i dag så kunne vi lese at det har blitt funnet en død grisunge på en benk i Slottsparken med påskriften «Hater kongefamilien». Ja, Nils Ole, du synes ikke det er på tide at dere antirealister finner mer sofistikerte metoder for å kritisere kongehuset? Hatet grisen kongefamilien? Jeg vet ikke om grisen gjorde det, men grisemorderen gjorde det. Altså, nå har jo Märtha fått opp til flere hester, så da skulle det bare mangle at ikke Harald fikk en liten gris også. Det var ingen antirealister som gjorde det, jeg tror ikke det. Det er en velkjent sak at kongen drar til Svinesund for å kjøpe juleflesket sitt, så jeg tror at det er en sånn bonde med overproduksjon som har lagt den grisen. Men Thomas, blir du opprørt når folk gjør sånn mot Märtha og hennes familie? Ja, det vil jeg si. Ja. Dessuten, jeg synes ikke det var grisen som var så ille. Det som var verst var at det var skrevet med løkkeskrift på den. Det var litt... Jo, det er jo litt vanskelig for en fyr som i utgangspunktet har litt problemer med å stokke bokstavene. Og da skriver med løkkeskrift, det synes jeg er ganske dårlig. Unødvendig. Overfor kongen. Han må bære den grisen rundt og få det tydet, vet du. Det er jo styrete. Kan ikke du tenne på litt under andre? Hvis man er helt jobb, bare gjør det. Hva synes du om å bruke dyrelik i politiske kampanjer? Er det bedre å bruke menneskelik? Hva? Hva slags lik skal man bruke? Jeg vet ikke om det var en politikk. Jeg tror det var en reklamekampanje der for den filmen der Heldiggrisen Babe-serien. Denne filmen skal hete Den ikke fullt så heldiggrisen Babe. Det er det. Plott i den filmen er at grisen blir sluppet ut til Oslo sentrum, og så blir den tatt av antirealister, slaktet og tatuert, og offret foran det norske slott. Dagbladet hadde for en tid tilbake en hetskampanje mot kongehuset. Har vi blitt for slemme mot kongefamilien? Ja. Du synes det? Jeg synes det. Vi må jo ta litt selvkritikk, helt enig. Det var sånn visning. Ja, jeg er enig, jeg er selvkritikk, ja. Ja, du har våket gjort. Ja, men vi var jo tross alt vi som inviterte dem hit for 90 år siden. Så ledte de oss gjennom to verdenskriger og utallige broåpninger. Da er det litt kjipt å bare liksom si takk for hjelpen og gi dem en slaktet gris. Ja. Med løkkeskrift. Med løkkeskrift, ja. Og så prøver du å skrive på gris med kulepenn, eller? Det var rødmalt, var det ikke? Det var rødmalt. Ja. Hvor var du på dette tidspunktet? Du vet veldig mye om denne grisen og skriften, synes jeg, rundt dette her. Hvor var du, Thomas? Det er bare at jeg leser avisen. Det ikke, ja. Rødmalt. Det var svart-hvitt bild i avisen. Men det som var at den grisen her lå jo utrolig lenge i parken her. Han har ligget der flere timer. Går jo masse karer rundt i Slottsparken og tigger etter penger til mat, og så ligger en nyslagte gris her.
Ikke mange griser i Slottsparken som sommerstid. Det jo veldig rart, da. Ja, det ikke bare vår egen konge som i hardt vær om dagen. I Dagbladet kunne vi i dag lese at det stor oppstandelse i det engelske kongehuset, fordi prins Edward tjener seg rik på å selge TV-rettighetene til sitt nært forestående bryllup. Ja, synes dere det greit at de kongelige selger seg til kommersielle bedrifter? Ja, lyst til, men har ikke han nok penger han da? Skal han blakk? Tro det? Han blakk, ja. Nei, det litt dårlig, blakk, ja. Men... Nei, men altså... Har han pusset opp slottet sitt han også? Det... Hva? Har han pusset opp slottet sitt han også? Det... Hvem snakker vi om, engelsk eller norsk? Eller, jeg vet ikke hva det er lurt på. Det var en eller annen som solgte etter alt til noen. Jeg falt litt ut her. Tror du det blir lenge til at vi får se Märtha selge bilder av henne og stallgutten til TV2? Det veldig sårlig for Thomas at du nevner det. Stallgutten, hva det for noe? Overklager. Nei, glem det. Er det noe, eller er det ikke noe? Sier du bare for morsomt. Nei, er det noe med Märtha og stallgutten nå, eller er det ikke? Nei, jeg bare sa det for å være morsomt. Ja, det er ikke morsomt. Nei, ok, beklager. Tror du likte meg? Ja, det er jo. Ja. Kanalen, det går an å like flere, skjønner du? Ja, ja. Dronningen er bekymret for at... Ikke Arvo, jeg. Arvo Oppsal? Nei. Da unnskyld igjen, han er slanket sammen. Jeg prøver igjen. Dronningen er bekymret for at kongehuset skal bli klovner i offentligheten. Er det ikke strengt tatt litt for sent å bekymre seg over det? Jo. Kristoffer, du har meldt lite på oss. Jeg må kjenne meg nå. Kan ikke du lage å sette meg? Jeg må ikke snakke om kongehuset. Fortsett å gjøre det hjemme her i siden. Kan ikke avslutte dette med en salut, liksom, på en måte? Lag en salut for kongehuset nå, da. Ja, men det greit. Da gir vi oss med kongehuset. Det på tide med vårt mandagsportrett. Og i dag så har vi møtt en representant fra en gruppe som enda ikke helt akseptert, men likevel gjør livet enklere for oss som lei av å stå i taxikø. Gjest i mandagsportrett i dag pirattaxisjåfør Roger Hoff. Jeg har kjørt pirattaxi i godt og vel 3 år, helt siden jeg strøk til vanlig drosjelappen på fjerde gangen. Da tenkte jeg at nei, nok er nok, nå får jeg heller klare meg. Dette gidder jeg ikke mitt. Jeg vet ikke hvorfor jeg strøk til den drosjelappen, altså, det skjønte jeg aldri noen ting i da. Prøvde 4 ganger og 0 poeng hver gang. Det er liksom, hva er det du vil ha med da? Jeg gir alt. Hva er det som er gærent? Det er, har jeg lav IQ eller noe sånt nå? Det er liksom det du lurer på til slutt, da. Neida. Jeg har jo stedsans som bare faen, ikke sant? Men problemet mitt er at jeg husker jo ikke gatenavn. Selv om du liksom har drosjelampen og kjører ordentlig drosje og sånt, så er det jo ikke, det er ikke så jævla kul, liksom. Mens vanlige drosjefører spiser pølser, så spiser pirattaxisjåfører stort sett kebab. Det er det som i bunn og grunn er den eneste forskjellen. Jeg har jo alltid drømt om å kjøre drosje, ikke sant? Helt siden jeg var en liten guttunge. Ja, det trenger en bil til Ospegata, etter det. Så kunne du bare liksom, ja, jeg tar den, jeg. Det var liksom drømmen, da. Jeg tar den, jeg kjører til Ospegata. Så trykker du sånn, pip, pip, pip. Så kommer ut sånn skriftmelding, ikke sant? Ja, det er Roger, eller det er drosje. Ja. Markus gate 12. Ja, vet du hva? Det sier meg absolutt ingenting. Da kommer jeg, det er Roger. Ja, det er bilnummer... Nei, jeg kjører en blå Nissan. Jeg pleier ofte å stappe inn en 8-10 stykker i bilen her. Det er ikke meg imot det. Altså, hvis passasjerene vil ligge i bagasjerommet, så greit for meg, liksom. Det er jo helt sprøtt, ikke sant? At du ikke har lov til å ha passasjerer i bagasjerommet. Synes jeg er meningsløst, altså. Det som er, ikke sant? Hør her, min venn. Du har ikke lov til å ha et levende menneske i bagasjerommet i seg selv, men hvis du legger den i en koffert og har den der som bagasje, da er det lov. Da vil si, du, nå har jeg pratet så mye at jeg ikke vet helt hvor... Hvor er det vi er nå, egentlig? Er det... Hvor er det dere skal, da, sånn til slutt? I Frogner. I Frogner, ja. Ok, det er oppe der ved Gardermoen der, eller...? Nei, i sentrum. Ja, nettopp. Frogner i... Ja, i Oslo sentrum, ja. Unnskyld! Frogner! Når du kjører piratdrosje, du er din egen herre. Du kjører, jeg liker å kjøre lange skift. 20 timer om dagen. Det er faen å koke motoren her. Oi, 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 oi. Nei, dette er jo ikke bra, altså. Dette er jo... Skal vi se. Det er vel ikke så alt for langt igjen til Frogner nå. Jeg tror jeg bare setter av dere her, altså. For jeg fikser dette her med noe falken og greier, så...
Skal vi se, da har vi kjørt i 1 time og 15 minutter. Det blir 450 kroner, da. Da er det Spellemannsprisens tur, for på fredag så gikk jo Spellemannsprisen 1999 av stabelen i Oslo Spektrum. Og det var jo selvfølgelig ikke lett å toppe fjorårets utdeling, da Aqua-Lene og Morten Harket klinte på direkten. Det blir jo selvfølgelig ikke helt det samme når Bjørn Eidsvåg klyper Klaus Wise i rumpa. Men arrangementskomiteen prøvde å sprite ut prisutdelingen med å invitere satanistene Dimmu Borgir, men de, disse bleke, tynne pubertetsguttene var jo ikke egnet til å skremme andre enn sine egne besteforeldre. Ja, Dagbladet slaktet utdelingen. Synes dere det trist å se at Spellemannsprisen sliter i motbakke? Så han het, han enig i Dimmu Borgir? Nei. Tjodolf. Tjodolf? Tjodolf var skrekknavnet han enig i Dimmu Borgir. Jeg synes det passet veldig godt. Kall meg ikke Geir, kall meg Tjodolf. Tjodolf. Hør du navnet? Det er døvt. Tjodolf. Det er sånn sånn... Det er som en skiløper, ja. Tjodolf. Det er som en Ulsrud-revy-tullenavn, eller noe sånt. Det er sånn... Med oss i dag har vi legen Tjodolf. Grepe Tjodolf, jeg har hørt som en tegneserie. Ja. Det jeg savnet på Spellemannsprisen i år, var jo Kristoffers bidrag på narspillet. I fjor så var jo Kristoffer en konge på narspillet på Spellemannprisen. Da kastet han ut stinkbomber i foajeen først. Og så gikk han inn på damedoen og tok chilipepper på dopapiret. Det var jo en høyde her, Kristoffer. Det var pirrende, det har jeg aldri tenkt på det med chilipepper, synes jeg. Men det er selvfølgelig, man kan jo ikke klare fjorårs, det er årets arrangementskomitee, for at ikke de klarte å toppe det. Altså, å se Aqua-Lene og Morten Harket. Aqua-Lene da, hånd i hånd med Morten Harket og 50 gram chilipepper i skrittet. Det er jo en once in a lifetime experience. Du kan ikke toppe det. Men Thomas, du tilbyr deg å kline med Solveig Kringlebotten for å sprite opp arrangementet. Tror du du kunne ha vært reddet hvis NRK hadde akseptert tilbudet ditt? Hvem faen er Solveig Kringlebotten? Nei! På stolen! Du har to. Sprengt rubstick. Det som er så bra. Du har tatt det gamle 8. klasse trikset med å ta teip på for at den skulle smelle mer. Det er som Dennis, det Kristoffer. Men Kristoffer, du så jo Spellemannsprisen. Ja. Det Dimmu Borgir viser på lørdag er jo bare blåbær sammenlignet med ting dere har gjort med Gartnerlosjen. Takk! Tror du satanistmiljøet i Norge begynner å bli for tamt? På et eller annet tidspunkt så var det en av de som ringte oss, husker jeg, det er veldig mange år siden. Og sa at de ville låne en jå som vi hadde brukt på et eller annet nummer. De ringte fra? De ringte fra et eller annet band. Hei, det er fra Satyricon, var det. Hva? Satyricon var det som ringte. Kant Grishnak. Ja, hei, det er Satyricon. Vi vil gjerne... Nei, de sa ikke, vi vil gjerne... Hei, det er Satyricon. Vi trenger jåen deres. Og så sa de at de måtte skrive tusen takk til Gartnerlosjen for lånet jå på cover, og så ble det ikke noe. Kan ikke du fortelle om noen av triksene på Gartnerlosjen? Jeg forlåter meg. Det var en annen som het Lexicon, så da. Han som holdt tale for Covenant. Han het Lex til fornavn og Icon til etternavn. Skulle jeg vite noe? Er det sant? Han heter Lexicon. Men Nils Ole, du stilte jo på audition som trommis for Dimmu Borgir. Hva? Nå føler jeg at dette drukner på et eller annet vis. Ja, det tror jeg på en måte. Jeg tror disse Dimmu Borgir-gutta skal du snakke med deg bort, ikke med meg. Jo, men hva synes du om at disse gutta nå blir akseptert i musikkmiljøet? Blir de det? Nei, jeg vet ikke. Jeg skjønner hvorfor de liksom på en måte tjener på kirker, for at det å rive en fyrstikk er den beste måten å artikulere seg på for dem, men jeg ser her for eksempel, de har en ting felles disse her, altså. Nå er jeg snart nødt til å se. Dette kan ikke jeg nå, det kan ikke jeg lyse om det, men det er ikke min stil. Nei, men... Nå blir jeg snart nødt til å sende dere i skammekroken. Jeg har tenn på. Gjorde det, Thomas. Så sa Thomas. Jeg synes jeg er ikke sånn som vitten her. Kan du ikke blande fyrstikken min? Jeg sa det hadde vært morsomt å vende på, sa jeg. Men vi tåler litt mer Spellemannspris. Prisene ble også utdelt. Store vinnerne var Bertine Zetlitz, Ole Paus, Vidar Busk og Leif Ove Andsnes. Synes du vi fikk verdige vinner i år? Ja, det synes jeg.
Ja. Ola hadde i hvert fall fortjent det, synes jeg. Ja, det er helt enig. Men jeg stusset litt over at han Vidar Busk vant. Det var mer naturlig at Vidar Busk vant i Stjerner i sikte som Elvis enn som seg selv i Spellemannprisen. Ja, det kanskje. Jeg vet ikke om dere hørte det, både Bertine... Slutt, han er gøy og slekt, da. Ja, mye. Fin. Du likte ikke den paradinen her, da. Både Bertine Zetlitz og Disan takket Gud for prisen. Syns dere det kanskje var litt vel... Takket Gud? Gud. Litt vel pretensiøst. Så det var liksom fra Satan til Gud, da. Det var liksom balansen der som var veldig fin. Det er ganske modig gjort. Når du takker ikke Gud når du skal på nachspiel med Dimmu Borgir rett etterpå. Det er... Kanskje nettopp derpå. Men Elin, du har jo vært noen turer innom platestudio. Blir det lenge til vi får se deg med en Spellemannpris i hånden? Jeg håper ikke det. Neida. Jeg jobbet masse med musikk før. Nå jobber jeg på været. En eller annen gang så har jeg lyst på en spennende musikk. Hva musikk er du opptatt av? Fire årstider og sånt? Vivaldi og... Mer klassisk orientert? Ja, for Vidar Theisen. Jeg synes Martine er flinke. Å, mann! Takk for oss. Vi er tilbake om en uke. 9:30 sees da. Ha det! Mandagsklubben ble presentert av Mentos. En mann, en kvinne og 500 000 dollar. Er du Laura Pierce fra Chicago? Eller er du Laura Steele fra San Diego? Jeg har ingen idé hva du snakker om. Se thrilleren Intriger, tirsdag 21.25. Straks her på TV Norge, Hotell i særklasse. V6 introduserer en ny tyggegummi som gjør tennene dine hvitere. V6 White fjerner effektivt misfarving av tennene som forårsaket av for eksempel te, kaffe eller rødvin. Og så har den en god, frisk smak. Ny V6 White med bakingsoda. Den friske smaken som gir hvite tenner. Vår testteam er nå i gang med utprøvingen av Jensens nye sovemadrasser. Og her er resultatet. Har dere sovet godt på de nye sovemadrassene, hva? Hallo, dere må våkne! Vi er alle brest over skuldrene og hoftene. I Jensens sovemadrasser har hver sone sin egen mykhetsgrad for å kunne gi kroppen en jevn og behagelig støtte.
Donald? Duck? Jo, bestefar, hadde den i hånda. Jeg hadde den i hånda. Og så hadde jeg akkurat åpnet ytterdøra, så plutselig så fikk jeg hele pipa bare datt over hodet på meg. Og så sto jeg der, vet du, med sot og støv over hele. Og så kom det et musikkorps med bare jenter. De ble helt gærne da de så meg. De trodde at jeg var han Michael Jackson. Michael Jackson? Da var det enten bla eller meg, da. Jeg hadde jo ikke noe valg. Hvor er liksom pipa du fikk i hodet da? Jo, den måtte jentekorpset ta med seg, fordi de skulle arrangere sånn pipekonsert. Ja. Donald Duck og kompani. Våre historier er bedre enn dine. Nytt nummer i salg nå. Marius, 22 år, så er ikke jenter som liker.